I denne analysen skal vi se litt på Rasmus Høylund sin inntreden i dette United-laget, hva han kan bringe med seg, og vi skal se en liten sammenligning med dagens spiss, Martial, som høster mye kritikk fra mange hold, og det er velberettiget. Noe vi har sett på Martial veldig ofte egentlig er jo at han er ganske stasjonær, og han blir feilvendt veldig dypt i banen. Så hva kan vi få med Høylund når han nå kommer? En ting er den ekstreme farten, men det er også noe med timingen hans i forhold til å true riktig rom til rett tid. Vi så et eksempel spesielt i kampen nå mot Arsenal. Midtbanespiller har ballen, Høylund ligger i en posisjon litt lavere i banen, har lukket ut en midtstopper, og så truer han inn i rommet bak. Og han er rask nok til å kunne løpe fra midtstoppere i Premier League med tillegg i avstand. Herifra så kan han utfordre en mot en innenfor 16-meteren, og det kommer til å bli mange farlige situasjoner der. Høylund kommer til å bringe med seg ganske mange kvaliteter inn i det laget her, som så sårt har savnet en ordentlig spisstype. Vi fikk et lite glimt fra noe storhet når Ronaldo var på besøk her i halvannet års tid, men med Høylund så kommer det helt andre kvaliteter. Noe av det viktigste som United trenger i frispillingsfasen og oppspillingsfasen, det er en stor sterk spiss som kan holde på ballen. Vi så det tydelig nå mot Arsenal at Martial, han greier ikke den oppgaven der. Et eksempel ser vi her. Han lar motstander komme foran seg, får ikke kontakt med motstander. Derfor blir Martial veldig ofte spist opp av midtstoppere. Hvordan ser det da ut med Høylund som et oppspillspunkt og targetman i den fasen? Jo, han er mye flinkere til å gå inn i kroppen tidlig til motspiller, og får, som vi ser på bildet her, kroppen imellom ball og motspiller, og derifra kan koble på medspillere høyere i banen. Det var et tydelig problem for United i denne frispillingsfasen. De hadde ikke det oppspillspunktet her som gjorde at de kunne etablere spillet høyere i banen. Så konklusjonen er, hva er det Rasmus Høylund faktisk kommer til å bidra med? Det viktigste, det vil være tilstedeværelsen på topp for laget, hvor de får en som kommer til å krige med stopperne, ta dem ut på løpeturer. Han kommer til å være target man, ta imot oppspillene når motstander presser høyt. Nummer to vil være kontringskraft, som sammen med Rashford og Anthony og gode passningsføtter i Eriksen og Fernandes, vil være dødelig for motstander. Det tredje, som vi ikke ser på analysen her, det er det defensive. Han vil kunne sette et vesentlig bedre press, både taktisk, men også ikke minst med intensitet, enn det vi er vant til å se av for eksempel Martial.